Velkommen igjen til dere seere i hele Norge og dere som følger oss fra det store utland til god sommer med Kai Robert og gjester. Og som vanlig så skal vi ha besøk av flotte artister, vi skal ha besøk av flotte og spennende gjester. Og Kalle fra Guttas Blomster i Dikeveien på Rollsøy og på Grålum er på plass. Men Kalle, nå skal vi i TV Østfold sammen med dere på Guttas presentere en verdensnyhet for dere. Intet mindre. Dette er jo noe helt spesielt. Det er norsk mose. Mm. Den er plukket i åkerstrømmen, og den er behandlet. Alt av insekter og skadedyr er ute. Den er innsatt med glycerin, og den holder seg like ferskt i 50 år fremover. Så den vil nesten, jeg sier nesten, Kalle, overleve oss. Den overlever oss. Ja. Det som er så bra med det er jo også dette her at vi lager både vegger, vi lager bilder, vi lager stort sett alt som det er mulig. Men her er det jo egentlig bare en gammel stol som er gullakkert, og så har vi liksom gjort det litt sneisende rundt det. Og det er virkelig, som du sier, dette her er en verdensnyhet, og den finnes nå hos Guttas Blomster. Og det er jeg stolt av. Og her kan du bare bruke fantasien. Her er det på en måte lagt inn i en stol, sånn dere ser, men det går an å bruke det ved andre steder også. Selvfølgelig. Ja. Og når det er så enkelt utgangspunkt, og man bare kunne ha en helt enkel, hva skal vi kalle for en happening, så kan man jo bare ta et helt enkelt blad, bare legge det ned til, med litt persilledryss, som en eller annen sa en gang i tida. Og så legger vi det bare litt sånn enkelt der. Dette er alt. Det skal ikke være mer, og det trengs ikke mer. Tenk å få sånn i en 50-årsgave, eller 40-årsgave, eller 70-årsgave, eller... En bryllupsdagsgave, kanskje? Perfekt! Ja. Og nå skal vi gå videre. Det skal vi. Det skal vi. Vi kommer oss bak blomsterpulten her, Kalle. Og hva skal du vise oss i dag, da? I dag, det er egentlig så er det bare en adventskrans. Men jeg har shinet den litt opp. Mm. Og jeg har også her brukt den mosen. Det lukter natur. Den er veldig, veldig bra. Og så er det noe grå tilansia-skjegg som er her. Og så er det bare en oasisblokk som er i midten. Det er skjegg. Ordentlig skjegg, vet du. Men jeg tenkte at vi skulle snakke litt om å ha litt for øyet og litt for maven. For det trenger vi også. Det gjør vi. Ja. Og litt for maven kan jo godt være litt eplemos. Ja. Lokalt produsert. Jeg ser Olseng fra Ullerøy. Ja. Bruke lokale leverandører. Ja, så den legger vi opp i. Og så har jeg litt lyst til å bruke en potteplante. Det er det som vi kaller for kongebegonia. Og den passer veldig fint, og jeg tar den sammen med oasisen, for da kan den trekke litt fuktighet av den. Og så har jeg verdens vakreste plante, som heter pletter i luften. Ja. Pletter i luften? Pletter i luften, vet du. Og så nå har jeg reist til langt da, helt til Sør-Afrika. Det er nasjonalblomsten til Sør-Afrika. Den kaller for Protea. Protea? Og den lar jeg få hovedfokuset i det vakre arbeidet. Er det lukt i den, eller? Den finnes ikke. Det er bare å se, men den er luktfri nesten. Men får et syn da. Og så er det sukkulenter. Sukkulenter. Vi vet jo ikke helt, blir det varme, gode sommerkvelder? Ja. Blir det tørt? Blir det vått? Mm. Men disse er sånn, de kan jeg egentlig bare ta og vri litt av nakken. Og så bare setter jeg det på selve den nåla i midten der. Men Kalle, i forhold til det å vanne blomster, det får vi jo en del henvendelser på her i TV Østfold. Og spør Kalle om det, og spør Kalle om det, for... Ikke skal vi vanne for mye, ikke skal vi vanne for lite, vi skal være sånn akkurat liksom, og så er det veldig forskjellig fra plante til plante. Det er det absolutt. Du har jo belært seerne våre om at noen av blomstene kan bli solbrent også. Ja. Særlig hvite blomster, sånn som hagehortensia som er hvit, tidlig så blir den brun, og det oppdager mange. Så derfor er det en fordel å heller ta en annen farge, rosa eller blå eller lilla for eksempel. Og så er det jo noe med dette, du ser at alle gulfarver de kommer tidlig i sesongen. Det gjør det alltid. Naturen er skapt sånn, om man liker gult eller ikke. Men jeg synes det er litt hyggelig. Et glass med oliven, så kan vi drømme oss litt bort. Oi, oi, oi.
spagetti. Oi, oi, oi. Som liksom er litt all right. Dette er for syne og magen. Virkelig. Og så pastasaus. Oh. Det må jo til. Det blir litt italiensk, litt kontinentalt over det. Ja, men det passer bra. Vi har italiensk kokmås i denne serien i sommer også. Absolutt. Og så er det ekte rosenpepper. Jeg tenker sånn at livet skal krydres. Det skal krydres. I alle med dets blomster og god mat og andre ting. Selvfølgelig. Oi, oi, oi. Så det skal egentlig bare være dryss av det. Dette her er originalfarven på en av dem. Mm. Og du kan spise den. Den? Mm. Kan jeg det? Ja, ja, ja. Og du merker at det er pepper. Mm. Men han er ikke sterk. Og jeg er veldig glad i pepper, og jeg da, vet du. Mm. Så går man tom for pepper, kan det være greit å ha noe sånn som dette her. Godt. Mm. Men den er det kunstig farge av den? Nei, det er naturell. Naturell? Ja, det er to farger av den. Ja. Og begge to er naturelle, så de kan man jo spise. Men er de farver, som det vi ofte får, da kan man ikke bruke det. Mm. Så dette her er jo liksom sånn som jeg vil kalle for. Nå har man liksom litt lyst til å drysse på litt ekstra. Man har liksom lyst til å være litt sånn ekstra, sånn der. Litt sånn å krydre hverdagen. Ja, så herlig. Sørge for at dette her, det er sånn det skal være. Og så tenk å kunne reise bort med noe så hyggelig. Litt for øyet. Mm. Mye for maven. Mm. Og så er det sånn at, hva skal vi gi til hverandre? Uten å ha det i. Vi åker jo litt opp på hva vi skal gi til hverandre. Og hva med å gi bort noe for syn og lukter rundt forbi og magen. Det kunne ikke vært bedre, og dette her elsker sommeren. Oh. Der den kommer fra er det jo 40-50 grader varme. Ja. Det er jo som en kongle. Sukkulentene er det jo ikke noe fare med. Kongebegonian og pletter i luften trekker fuktigheten av den oasisklumpen som vi hadde nedi der. Mm. Så dette her er jo en sånn spennende opplevelse å kunne få lov til å gi bort til den som har alt da. Fantastisk. Så oppi her da, med det fine blå mosen som ligger der og på en måte ruger rundt alt sammen. Mm. Og sørger for at det er godt og mykt. Det er en pen farge. Her er det en vakker grønn stol med bare en liten, bitteliten dekor på. Da tenker jeg at sommeren 2024 er redda. Da er vi veldig redda. Det er bra? Kjempebra. Du kommer tilbake til oss i program 3 også, Karle. Takk. Og jeg skal fortelle dere seere at det skjedde noe i Trømborg i 1972 når det gjaldt musikk. Bare følg med på våre neste gjester. Vær så god. Velkommen gutter fra Cash Pink, Harald Lytomt og P. Langsholt. Det er gitarer i alle varianter på deg, Harald, og så er det bassspilleren over alle bassspillere. Men det dere må fortelle meg først, du begynte jo i 74, Harald. Mm. Men i 72, i mai måned, da skjedde det noe ute i nesten ute i Trømbofjella. I Trømbofjella, så da var Arjan Jostein som startet det bandet, og da var det. Hun spilte alt fra Gluntan til Pink Floyd. Ja, så det var da å sleve for hverandre i den ene enden, og så var det Pink Floyd i den andre. Så den begynte det små, og så i 74 var det da vi begynte å lage låter selv. Ja. Ja. Så da gikk vi mer fra danseband til konsertband. Det er mange av oss som spilte i danseband, og noen i mange år, sånn som meg i 34 år, for oss å tjene penger. Ja. Så når de som holdt på nede i kjelleren og spilte jazz og rock og sånn, fant ut at vi tjente penger, så hadde de lyst til å spille litt dansmusikk dem også. Men det ser han kanskje er litt nysgjerrig på, Harald. Hvordan gikk dere fram når dere laget låter? Gjorde dere sammen, eller kom noen av gutta med noen forslag? Nei, kom med forslag, og så arrangerte vi sammen etterpå. Mm. Sånn som vi driver i dag, egentlig. I et studio, eller? Vi lager låtene hjemme på enkle vis, og så arrangerer vi det i øvingslokalet først. Når kom du inn i bildet på bassgitar-EP? Ja, jeg er litt sånn blodtapt da, for jeg har vært med bare i 16 år, 2008 kom jeg inn. Ja. Ja.
Men det skjedde mye i musikklivet rundt på 70-tallet, både med rock og progrock. Når jeg leser meg på Harald, så leser jeg jo, eller Per da, for den saken, jeg leser at progrocken, det har litt, ja, litt blanding av noen norske folketoner oppi der, Per. Altså, progrock, det er jo litt vanskelig å definere, men det er en sånn smeltedigel av forskjellige stilarter. Det er litt jazz, det er en god del klassisk. Ja. Det er vise, ja, pop egentlig også, kan det plutselig. Men så blir det liksom kombinert, så blir det noe nytt nå igjen da. Ja. Og det blir gjerne kalt progrock, litt sånn obskurt. Så, ja. Vi har jo fått et par videoer av Catch Pink, så jeg tenker at seerne der hjemme nå skal få se en video, så danner de seg litt inn bildet her og hva progrocken er. Vær så god.
Det var ett stycke. Vi ska ju få en video till, men jag är ju mer nyfiken då i förhåll till Cash Pink och miljö och turnélivet för
Det har jo imponert meg veldig når jeg ser på... Dere er jo oppe i en 40-50 tusen, og det er ikke bare i Mysen og Norge, men det er ute i den store verden, Harald. Mm. Vi selger egentlig bedre i utlandet. Ja. Og det har seg sånn at i en 89 var det vel, så fikk vi et tilbud fra et fransk plateselskap, Musea, og... Og de ville så gjerne gi ut de vinylskivene på CD som var inn den gangen. Mm. Og det sa vi ja til, men LP nummer 2 som vi ga ut i 1981, den syntes vi var så dårlig lyd på, så vi spilte den like godt på nytt. Jaha. I 90. Hele produksjonen? Hele dritten, ja. Såpass. Og så ble det da nye skiver etter hvert da, i 90-årene og førsten av 2000, som ble gitt ut på museet. Og hvor spilte de inn de skivene der, da? Det var i stallen på gården til faren min. Ja. Så det var jo enkle kår. Men den var litt berykta også, den, at inne i den stallen der skjer det store ting. Ja, det var mange, altså det var mange innom der. Også ja. Fra Mo-markedet, à la Pogasjova og alle de, en god del av de artistene som var på Mo-markedet den gangen. Ja. Så den var innom der? De var der og øvde, blant annet. Så det... Og det var jo verdensartister på verdensartister som besøkte Mo-markedet her på Mysen. Ja. I neste program så skal vi ha besøk av han Trond Lie, som skal sitte og mimre litt hva han Knut faren drev og sånn. Ja, var jo litt sånn, Harald, at liksom, det var ikke før og etter elgjakta. Men det var før og etter Mo-markedet. Det var inntrykket at 95% av Mysen-folket og Trømbo-folket, de var engasjert på et eller annet vis på Mo-markedet. Ja, idrettslaget og alt som er. Ja. Mm. Det er borte, og det er mye som er borte av messer og ting. Og kan du arrangerte jo blant annet Trømbo-festival, du. Ja, det begynte vi med i 1977. Ja. Og vi arrangerte det i 7 år, og håpet da neste en yngre generasjon skulle ta over, men det ble ikke noe av. Mm. Så det er litt synd. Er det aktuelt for deg å ta opp den tråden? Nei. Ikke i samarbeid med han som sitter ved siden av deg, eller? Ja. Det var jo sånn gratis å komme inn. Ja. Og alt var dugnad. Mm. Vaffler til mora mi var det som redda økonomien. Ja. Men det var liksom litt andre tider. Ja. Koblet til strøm oppi skauen der, det kostet 72 kroner fra e-verket. Mm. Det koster litt mer i dag. Gjør det? Ja. For grunn til at jeg sier i samarbeid med han som sitter ved siden av deg. Mm. Per Langsholt, du driver jo både med booking gjennom Rainbow, og så har du Rainbow Event. Det synes jeg du skal fortelle seerne litt om, hva et event er, og hvor mye arbeid det ligger i og lage en totalløsning for en arrangør, da? Ja, vi blir jo gjerne hyret inn. Det kan være komplette arrangementer fra bånda, da. Et firma, jubileum eller whatsoever, men vi, siste året på, så leverte vi til Mo-markedet, som du var inne på. Ja. Med lyd, lys og artister. Ja, jeg husker jeg var der som politimester. Ja, stemmer det. Ja, måtte jo ha Kaida. Moro. Ja. Nei, altså, det har jeg holdt på med siden 1984. Ja. Mm. Men hva betyr i praktisk? Det er sikkert noen av dere seerne der hjemme litt hvor mye arbeid det er. Hvor mange ting. Jeg har jo sett noen av disse kontraktene og sånn. Det er ikke småtterier med lyd og scene og masse logistikk. Jeg må gjerne begynne et år i forveien. Ja. Nei, det er mye som skal stemme. Det spørs jo hvor vi er enn da. Ja. Vi kan jo lage det inne i skabben. Ja. Med strømaggregater og hotell for tak over hodet artister. Og. Ja. Det synes jeg er ekstra gøy. Ja, jo verre det er, artigere er det. Og når jeg skal prøve å nå deg på telefon, så er du enten der, eller der, eller der. Ja. Nå er du inne da i en høysesong på sommeren, eller når er høysesongen? Jeg har begynt. Ja. Så forrige uke hadde vi masse jobber, svært festival. Og den går gjennom sommeren, eller? Ja, ut i august i hvert fall. Ja. Ja. Det er mye å ta tak i. Ja. Men det Jan Harald og jeg var inne på, altså noen arrangementtyper forsvinner, og det blir ikke noe reunion på det heller, men så kommer det opp nye typer arrangementer, Per. Ja,
Ta for eksempel Idyllfestivalen i Fredrikstad. Ja. Det er jo sinnssykt stor industri blitt. Ja, og selger ut. Ja. Ja. Det er 20-30 000 mennesker der, tror jeg. Ja. Ja. Og så har du Tons of Rock på Ekebergsletta. Tenk deg det. Det var sinnssykt svært. Ja, startet vi i Halden. Ja, og så kommer et av favorittbandene mine da. Toto kommer jo til Halden. Mm. Så det, og det var jo liksom nytt, jeg tenker, i forhold til når jeg startet første bandet mitt i 1970. Mm. Og nå er det plutselig en verdensartist, eller to eller tre, som kommer utenfor døra våre, Harald. Mm. Det er en utvikling det også. Ja, det er det. De har jo vært i hjembyen vår også, i Sarpsborg. Har det. Kølåsparken. Og da fikk jeg lov å være konferansier, må vite, og presentere Toto. Oi. Det har noe å ha på CV-en sin, vet du. Ja. Og dele garderobe med Toto. Men kan det bli noe reunion for fullt med Cash Pinka, Harald, ja, altså, og gjøre en konsert reunion, eller to? Dere er jo i gang, dere. Vi er i gang. Men kan det bli en konsert? Først skal vi gjøre for den nye plata. Ja, for det er dere i gang med. Det er vi i gang med. Så flott. Ja, så vi skal spille inn en ny låt nå til uka. Ja. Og så har vi kun en eller to igjen å spille inn, så er den klar. Og hvem skal gi ut den da, er det bestemt? Det blir Cash Pink Production. Ja, dere gjør det selv. Vi gjør det selv nå. Ja. Ja. Vi har mer kontroll. Jeg tror det er særdeles klokt det. Mm. For det er mange ledd. Jeg ser at jeg har blitt utviklet. Det kommer vel ikke inn så mange millioner fra Frankrike som jeg hadde håpet på? Nei, det gjør ikke det. Det er litt sånn også, at det holder igjen litt. Ja. Ja, det er mange ledd. Altså, det jeg har oppdaget når jeg har blitt gitt ut i Amerika og i Tyskland, og selger rimelig bra. Mm. Men det er mange ledd, vet du. Ja, ja. Det er 6, 7, 8 ledd som skal dele overskuddet her. Så det er mange forretningsfolk med i bildet. Fra du har ideen om å lage en låt, og en tekst, og spille den inn, og så hele det registret der. Men tilbake til deg, Per, du holder jo en del artister også, du. Som ligger hos deg, som på en måte artist-romotering. Ja, vi hadde mer før egentlig. Ja. Nå i den senere tiden så har vi jobbet mest med teknikken til festivaler. Ja, men du har Rainbow Booking enda oppe og går. Ja, det har jeg. Så jeg håper jeg kan ta opp det igjen når jeg kommer ned i en pensjonistrolle i en vanlig 100%-stilling. Jo, men det er lenge, lenge til det vi har kantert på en ny pensjonist. Det var noen som sa til meg en gang at en musiker har ikke noe pensjonistalder. Jeg ser på de der amerikanerne jeg samarbeider med, sånn som James Burton på gitar, han er nå 83 år. Ja. Og det er bytting av både den ene og den andre kroppsdelen. Men han sitter jo med gitaren i fangen 6-7 timer hver dag. Mm. Ut på ranchen der, han forteller meg det. Sitter der og ser på hestene, og så ser på bilene, og så sitter han og så... Så det er noe med å holde seg i gang, Harald. Du holder gitarspillet i gang, du også? Ja, nesten hver dag. Ja. Mm. Sånn er det med et blåseinstrument som jeg har, og du må øve. Ja. Det gjør seg ikke selv, og sånn er det vel med alle instrumenter. Og så er det med bassgitarrene, P, må den fram hver dag. Du blir fort stiv i fingrene hvis du ikke tar i den også. Ja. Da blir man litt irritert på seg selv. Ikke sant, når du merker at det går litt tråkere. Ja. Ja, det blir akkurat som en dårlig anvarsel på en trompet hvor lufta kommer ut her. Ja. Vi har med oss en superkokk i disse sommersendingene her fra Mysen. Det er jo lunsjtid snart. Ja, ikke sant? Nei, jeg er spent. Ja, jeg er spent, ja. Og de holder til da på La Mos, restaurant her i Mysen. Mm. Italienske kokker. Mm. Så nå skal vi rett og slett ta en titt på hva de lager i stand i dag. Vi har vært her. Dere har vært her? Ja. Vi har vært her. Ja, takk for sommerpraten. Lykke til. Jeg gleder meg som en lite barn på julaften til å høre den nye plata fra Cash Pink. Vær så god. De italienske sjefene på La Mos i Mysen følger oss i hele sommerprogrammet. Og Alfonso, nå skal du slippe til lærlingen din da. Ja. Her er Ahmad som skal lage maten, og hva skal han lage? Ja. Ahmad vil lage en tartar, kalvtartar, norsk urkorn med en litt yuzu, kappersmos og en garumsaus. Vann i munnen nok en gang. Bli med oss inn på La Mos.
Lærlingen skal lage retten, som vi sa på trappa. Ja. Og Ahmad, du kom fra Syria du, til Norge i 2015. Ja, det gjorde jeg. Og nå har du gått 2 år på Myse videregående skole, og så er du så heldig da, at du får lov å ha læretiden din her hos Alfonso. Ja. Hva skal du lage nå? Nå skal jeg lage en kalv tartar for dere, som er agurk, løk og mango, som jeg skal blande sammen. Og så etter det kommer vi til de andre tingene. Så nå skal jeg bare starte. Vi skal følge med, vet du. Se om vi lærer noen triks her. Alt fra skjære slangagurken til løken her. Vi følger med, og Alfonso følger med og ser at du gjør en ordentlig jobb. Sånn klarer ikke jeg å bruke fingret, og det er skjært av meg trompetfingrene mine for lenge siden. Ja. Oi, oi, oi. Sånn, da tror jeg ikke at vi trenger mer. For en teknikk. Det er slangagurken klar snart, ja. Du verden. Så skal du ha med løk og serie? Ja, da skal jeg bare kutte alt. Egentlig. Hva er det du har oppi der? Det er mango. Det er mango? Jeg har kuttet på forhånd. Mango er godt, vet du. Godt og sunt. Ja. Det er sunt med mango også. Ja. Og med løken. Men i april måned så var jo du på en stor, flott restaurant i Italia også, du. Ja. Som er på Michelin-stadiet. Tenk deg det, du. Fortell litt om det, da. Nei, det var jo en fantastisk reise, da. Mm. Så jeg fikk lært mye. En av tingene jeg har lært er risottoen, som vi lagde i sted. Ja. Ja. Den lærte du i Italia? Jeg lærte mye av Alfonso, selvfølgelig. Ja. Men ja. Jeg kom dit, så fikk jeg se det på en litt annerledes måte enn det, ja. Det de gjør her i Norge. Så det var litt sånn spennende reise. Og så må du være veldig lærerik, da. Yeah. Og komme til et så flott restaurant der med så høyt nivå. Yeah. Og ta med deg det du har lært hit tilbake til La Mos. Så nå skal løken oppi der også, ja. Så du har mango, du har slangagurk som jeg kaller den, og så har du løk. Yeah. Ja, ja, ja. Så det er det vi trenger da, til en kalv tartar. Det er det vi trenger, og mens... Vi skal gjøre det helt klart her, og så skal vi hilse på noen nye sommergjester så lenge. Yeah. Og så kommer vi tilbake. Vær så god. Yes. Takk til superkokkene våre på La Mos-restauranten, den flotte italienske restauranten her i Mysen. Og da er jeg så heldig at jeg har tidligere ordfører i Eidsberg kommune, Erik Unås, på plass. Hyggelig å være her. Så koselig. Noen har fortalt meg at de aldri har sett deg sur i hele livet sitt. Stemmer det? Nei, er ikke langt unna? Det er i hvert fall mye morsommere å være blid og hyggelig, sånn som det du er. Det er mye mer hyggelig. Enn å være sur, ja. Ja, det er så slitsomt å være sur. Og i dag har du startet dagen med å svømme på Askimbadet, du? Ja, eller Østfoldbadet. Østfoldbadet i Askim. Ja, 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 det er en perfekt start på dagen. Ja. Det er det. Det er godt. Jeg har lyst nå til å lese opp, og så skal vi selvfølgelig for dere seere ta nærbild av det så dere skal se, og så skal Erik snakke litt mer om det, men jeg sitter foran meg her med Mysenloven. Hør nøye etter. Paragraf 1. Alle skal ha noen som er glad i dem. Paragraf 2. Vi skal lytte til det andre har å si. Paragraf 3. Vi skal ha det hyggelig når vi spiser. Paragraf 4. Vi skal ikke kaste søppel på bakken. Paragraf 5. Vi skal ha is i fryseren hele tiden. Og i neste program, Erik, får vi besøk av Diplomis med smaksprøver. Paragraf 6. Voksne skal hoppe mer i sofaen. Og endelig, paragraf 7. Det er lov å gi hverandre en kos, og dette må du fortelle om, Erik, hvordan denne Mysenloven kom til. Ja, den har jo 10-årsjubileum i år. Ja. Fordi i 2014 så feiret vi over hele Norge 200 år med grunnloven. Mm. Og da ville vi lage her i kommunen, da, hvor Mysen er hovedstaden, eller altså gamle Eidsberg kommune. Mm. Da ville vi lage vår egen liten grunnlov. Ja.
Og så fant ut at det gjør vi sammen med de 7 barnehavene i kommunen. Og så kom de etter en veldig demokratisk prosess da, med avstemninger og gruppearbeid og møter, opp med et punkt som de syntes var viktigst. Ja. Og så satte vi det sammen til en grunnlov for kommunen. Så dette har barnehagebarn vært med å lage? Ja. Det henger jo på noen av butikkene her i Mysen-senteret. Ja, så den er i mange bruk, lag postkort, og det er rundt på skolen, og det er ganske godt kjent. Men vi tok det jo på alvor som politikere, så vi hadde til behandling i kommunestyret også. Så kommunestyret vedtok den grunnloven. Når jeg skulle prøve å lese meg litt opp på Erik Unås, da tror jeg kunne brukt en halvtime til å fortelle dere seere hva du driver med, for du er en utrolig aktiv herremann med en region i Østfold. Altså, du er jo koordinator, der fortell seerne litt hva det går ut på. Ja, jobben min den er å være daglig leder for regionrådet i Indre Østfold. Det er jo sånn at landets nå 356 kommuner er delt opp i 70 regioner, 3 av dem i Østfold. Mm. Der har vi altså Søndre Østfold regionråd, og så er det Mosseregionen, og så er det Indre Østfold regionråd, så de 12 kommunene er fordelt mellom de. Og så samarbeider vi veldig tett som en felles bo- og arbeidsregion, spesielt innenfor samferdsel, innenfor videregående utdanning og høyere utdanning. Nå får vi jo høyskole her i Mysen. Ja. Fra neste år håper noen å snakke om det i andre intervjuer. Og så jobber vi med markedsføring og bygge stolthet og framsnakke denne regionen. Og det består jo av Indre Østfold som den største kommunen, og så er det Skiptvet i syd, Rakkestad i sydøst, og Marker med grensekommune med Ørje som hovedstad. Ja. Og til sammen så er vi 62 000 innbyggere, så det er et godt grunnlag både for høyskole og for attraktive arbeidsplasser og annen vekst. Og så utgjør vi jo 43% av landarealet i nye Østfold 2.0. Ja. Så vi føler oss sånn litt mer som stormakt nå når vi møter gode venner og politikere og andre fra Nedre Glomma og Moss og Halden. Og, men vet du hva, Erik? Du skal få lov til å fortelle seerne våre litt om høyskolen som er på gang på Mysen. Du. Det kan du få lov til. Ja, det har jo fortsatt vært en drøm lenge. Det har vært gjort noen sånne spe-forsøk tidligere, men når vi var mange små kommuner, egentlig var jo Indre Østfold-regionen, når jeg kom inn som ordfører, vi var jo 10 kommuner. Og kanskje fighta litt for mye, litt for mye opptatt av lokalisering, og unna ikke naboen alltid like mye suksess. Men det føler jeg har blitt forandret nå. Og det var mye enklere å gå til høyskolen i Østfold og fagskolen i Viken og til andre studieleverandører når vi hadde 62 000 innbyggere i ryggen og 4 kommuner som var opptatt av å samarbeide. Og så vet vi også at tar vi naboene våre, da, altså kommunene som ligger rundt Indre Østfold regionen, så er det jo over 310 000 innbyggere, begynner nærmest en halv million. Før så snakket vi om å reise ut for å finne liksom attraktive studier eller arbeidsplasser eller annet rundt oss, men nå vil vi at hele naboen kan komme like gjerne inn til Indre Østfold. Og det har gitt grunnlaget for at vi har opprettet det vi kaller for Campus Indre Østfold, som er altså et kompetansesenter og starten på et aldri så lite landsbyuniversitet eller småbyhøyskole. Så nå til høsten som kommer nå, midt i august, så rykker de første sykepleierstudentene inn her. Og skal ta altså 3-årig heltidsstudie, bachelorstudie i sykepleie. Og vi skal ha ca. 40 studenter i den første klassen, og det var over 150 søkere til dem. Kjempehyggelig. Og det var et par hundre til oss som hadde
dette studiet i Mysen ja. Som annet valg. Ja. Så vi ser at vi har kraft og størrelse nok, og så skal jo de nå gå her i tre år, og så kommer det liksom si nytt første årskull neste gang, så det de blir jo noen 100 studenter ganske fort. Ja, og det betyr jo mye for regionen da. Ja, vi tror, og det synes, må jeg også si at vi har jo da blitt såpass liksom si, trygge på dette tilbudet og konseptet, så vi kommer nok med også studier for barnehavelærere rett i etterkant, så ja. Vi ser på ingeniørstudier. Det som heter førskolelærer før, som heter barnehavelærer. Ja. Så flott. Så ingeniørstudier snakker vi også med høyskolen om. Mm. Vi har fagskolen i Bonn. Det er jo litt mer si etterutdanning og vi sikter på folk som i arbeidet. Det har vi hatt to runder på her allerede. Mm. Og det har fungert veldig bra. Vi ser jo at en del blir mye tryggere hvis de kan ta utdanning nær der de bor eller har vokst opp. Og det jo for større muligheter for at folk blir boende igjen i både Mysen og resten av Indre Østfold. Mm. Men vi tror også at en del som synes det kanskje litt for stort og litt for dyrt og litt mangel på trygghet og miljø å studere i de store byene, ja. Som kan komme til et mindre plass, sånn som Mysen her da, og Indre Østfold. Så vi i gang til å se nå på studenthybler, et konsept på det. Og det viktig at de bare ser å bo. Ja da, og vi jo heldige fordi at rett ved her vi sitter nå, 200 meter tilbake her, så ligger jo gamle Mysen skole. Det har vi bygd om enkelt til et kulturhus. Men, det har vært noe underholdt, det har blitt fint der. Ja. Men med skolepreg, så det er veldig lett å omdanne den tilbake igjen til en moderne skole med nesten like bra digitalt utstyr som på høyskolen i Fredrikstad. Ja, for når du snakker med folk fra Fredrikstad, snakker med folk fra Halden, så forteller de jo at det betyr veldig mye å ha høyskoler. Vi hadde jo ingeniørhøyskoleutdanning i hjemkommunen min, Sarpsborg, og den forsvant jo til Kråkerøy plutselig. Ja. Det var jo ikke noe greit, for det å ha en høyskoleutdanning i nærmiljø, det betyr mye. Ja. Nå hørte jeg at dere har vært på Lamos og spist god lunsj, som du sa innledningsvis i dag. Og vi merker jo på utestedene her i Mysen at dette her ser dem ekstra fram til. Det ligger noen nye muligheter. Og Slakteren Pub, som rett på andre siden av Lamos, vet jeg allerede har begynt å snakke om at de skal ha studentkro fra neste høst. Da det noe i gang her. Ja. Så. Altså, noen sier til meg at i den ordførerperioden din så var liksom alle var på fornavn, Erik. Alle kjente Erik. Var det viktig for deg å ha god kontakt med lokalbefolkningen i Eidsberg kommune. Ja, og så var det jo litt morsomt da, fordi at jeg er jo født og oppvokst i Askim, og bodde jo der nesten til jeg var 50 år, og var sånn ur-askiming liksom. Men så hadde jeg jo i min tid ikke sjekket helt CV-en til kona mi, vi ble sammen. Så etter et par-tre uker så oppdaget jeg at hun var jo odelsjent i Eidsberg. Så da på et tidspunkt så var min skjebne litt beseglet, så måtte jeg flytte dit da, og kutte ut liksom politikken i Askim og litt av det nettverket og komme til en ny kommune. Men var det litt rart å flytte fra Askim til i gåsøgne lille Eidsberg, da? Ja, det var veldig rart, for jeg var litt med å mobbe Eidsberg og Mysen litt når jeg satt i kommunestyret og var politiker den gangen. Ja. Og det litt sånn Sarpsborg-Fredrikstad-forhold, Ørsta-Vold, for å ta noe mer sånn nøytralt. Så det å komme som askiming til Eidsberg, jeg representerte Høyre, ganske lite parti i kommunen her den gangen, og jeg hadde jo ikke vært medlem av kommunestyret her tidligere, og jeg skulle utfordre Knut Herland, nå var vi gode venner, altså. Ja. Han hadde sittet i 16 år som ordfører og skulle seile videre. Så, og da også fra Askim, så det var liksom mot alle odds å bli ordfører, men det våkner jo litt sånn konkurranseinstinkt igjen da, når jeg driver med idrett og kommunikasjon og media og næringsliv i alle år, og se hva kunne vi få til. Ja, og litt valgkamp og litt stå på, litt konkurranse og nå fram. Så vi gjorde noen sammenligninger, for det kommunevalget har jo vært fjerde år. Akkurat som olympiadene, det har jo vært fjerde år. Så jeg tok jo noe med noe av metodikken fra olympiatoppen da, hvor du har liksom bare den ene sjansen. Ja.
og lykkes, spiller du fotball, så kan du godt tape så du suser en helg i Ref Sarpsborg 08. Og så vinner neste helg igjen, så er det liksom opp igjen. Men i politikken så er det 4 år til neste gang hvis du mister. Ja. Så det var vi veldig obs på, og vi var et fantastisk team her i Eidsberg da, med mye ungdommer og mange med spennende bakgrunn, og vi jobbet litt godt sammen, og så gikk jo det bra, så plutselig så var jeg ordfører der. Det var det litt rart liksom, plutselig var du der? Ja, det lå i hvert fall ikke i min karriereplan å bli det. Jeg drev jo da sportmedia, en ganske stort forlag i Askim. Ja. Jeg var ansvarlig redaktør for 16 titler, og måtte gå til meg selv og søke om permisjon. Søke hos deg selv, ja. Ja, det hadde jeg liksom ikke. I enmannsforetak, jeg tar opp i styret. Ja. Nei, jeg hadde jo veldig mye gode kolleger, ja. Så de var kanskje litt mer forberedt på at dette ville skje, så jeg skjønte jo det da jeg kom på kontoret dagen etter valget, at de hadde jo fordelt mine oppgaver allerede. Johan, det er mye spennende bøker her. Kan du ikke fortelle litt om dem til seerne våre? Nærbilder hvis vi vil etter hvert. Jeg er jo best på deadline da. Ja. Så jeg skulle bare egentlig finne Mysen-leksikonet. Eget leksikon i Mysen. Ja. Så det skulle jeg finne fram og ta med til deg, men det tror jeg noen har rappet. Ja. Det skjønner jeg godt. Det var så spennende. Men i hele Indre Østfold så er det så mye spennende og fin historie, og så mye muligheter. Mm. Men nå sitter vi i Eidsberg liksom si, denne gangen, og jeg har et sånt kulturminnehefte som vi lagde her. Mm. Og det omtaler liksom alt fra denne store Mona-ryggen, som jo liksom si, går fra Momarken-området, rett nord for Mysen der, mot Askim, som er noe av opphavet til kommunen, for den har jo, den ble lagt der for 10 000 år siden, når isen trakk seg tilbake etter den store isen. Ja, var det mot Slitu og den veien der? Ja, mot Slitu og den veien, ja. For da gikk jo Glomma direkte sør fra Øyeren, og rett sør, og til der Eidsberg kirke ligger i dag. Ja. Så hadde den direkte retning, og så ble jo en kjempemassiv sånn ismur liggende der med grus under, og så måtte Glomma sprenge seg et nytt løp rundt Askim. Men snakker vi Eidsbergdomen da? Eidsbergdomen, ja. Eidsberg kirke, Eidsbergdomen. Det er flott ute, det er spilt ved paralleller. Nydelig akustikk i domen. Fantastisk. Men mange av dere har sikkert kjørt over liksom, Glomma ved Fossumbro mellom Askim og Spydberg og nordover. Der er jo elva delvis sånn sprengt seg gjennom fjellet, litt sånn canyon-preg. Og det var fordi at det måtte for 10 000 år siden finne seg et nytt løp. Mm. Der ligger jo 3 landets største elvekraftverk i dag, og gir jo kommunen mye liksom, skatteinntekter. Nå er vi heldigvis én kommune, men den gangen hvor jeg var ordfører her, og min gode venn Thor Hals var ordfører i Askim, så måtte jeg minne han staden, han tok inn 80 millioner i eiendomsskatt fra kraftstasjonen, at egentlig så skulle han gitt en liten payback til Teinska, for hadde det ikke vært for denne isen, så hadde jo Glomma gått rett dit, og så hadde kraftstasjonen ligget her. Ja. Jeg skal jo både ned til Mysenelva, og jeg skal opp på Forte. Ja. Forte er jo viktig her, Høytorg Fort. Ja, det er jo opp der å spille trompet, det gleder jeg meg til. Ja, og håper du får med noen droner opp dit når du står på toppen. Produsenten er Kjetil Aabe, han har droner, skal filme med det. Det er flott å stå på toppen av Mona-ryggen som vi snakket om. Da ser du opp til Øyeren og Lillestrøm i nord når det er pene dager, og så ser du til Sarpsborg hjem til det omtrent. Sydover, en fantastisk utsikt. Men det er nesten like gedigent når du er på toppen av Høytorp Fort og ser til 4 kirker rundt, og du ser landskapet på alle måter. Og det er jo Norges største innlandsfestning. Vi har 2 stykker i Trøgstad, litt lenger nord, og Høytorp Fort som var hovedforte, men når det ble etablert som en konsekvens av unionsoppløsningen med svenskene i 1905, eller fortene ble åpnet i 1918, så var jo kanonen egentlig vendt mot Sverige, da, for hun ledde svenskene skulle komme tilbake igjen. Vi får besøk av noen i neste uke fra Høytorp
Forts venner. Ja, ja. Og det er jo litt tøffe karer i flotte uniformer og sånt. Ja, ja. Vi har så mye sånne gode venneforeninger her, altså på Høytorp Fort. Vi har med Myselvas venner, med det turområdet. Det er flott. Og de har gjort en kjempejobb. Med å legge til rette for funksjonshemmede og rullestoler og sånn langs Mysen elva. Ja. Så jeg telte opp når jeg var ordfører, og jeg var jo liksom 7-8 sånne venneforeninger som jeg hadde i, og de gjør en kjempeviktig jobb. Og så jeg Sakse kommer her også, neste ordfører. Han skal også være gjest hos oss, og vi skal også ha besøk av Hans Petter Ringstad. Han har vokst opp i Mysen og Trømborg og har masse historier. Men noen har fortalt meg... Men du må sjekke med Sakse hvor mange sånne venneforeninger han er medlem av. Han har det. Ja, fordi at jeg har hørt at han gikk rundt. Sakse tar historien om det. Men noen har fortalt meg, det er jo en av årsakene at vi i TV Østfold har invitert deg, det er at du har noen sånne gode, litt morsomme historier på lur. Har du noen fra ditt politiske liv? Du ler lurt. Som tåler at seerne våre på sommersendingene kan få høre dem? Nei, jeg... Nei, men du lærer deg jo til å bruke liksom litt av de der ordførerfullmaktene dine, men det er så mange som passer på deg, så det å trå over de grensene, det er ikke like lett, men det handler om å være offensiv, for å si det sånn, og så er det noen som synes at du kan være liksom litt vel offensiv, Fremoverlent. Ja, fremoverlent. Fram i, hva er de sier? Født med fram i skoene. Men jeg ser men du kommer langt at du har konkurranseinstinkt med det. Ja. Og det handler ofte om liksom, næringsetableringer, å få et bedre liksom, togtilbud på plass. Ja. Få vist liksom, fram den gode historien for noen som kommer på besøk. Jo, nei, jeg skal ikke ta de historiene, men du har helt rett. Det finnes noen. Avslutningsvis, hva er det aller, aller beste ved Eidsberg og Mysen da? Som du synes, hvis du ikke hadde helt øverst på listen? Nei, det er jo noe av det fine her i Indre Østfold, at vi har to byer. Liksom si, Askim, som er en industriby med litt lengre historie, som er litt sånn urban, tett på. Og så har du liksom den andre byen her, altså Mysen, som jeg har havnet etter hvert, Østfolds minste by. Men her er det en sånn veldig sånn... Ja, det ligger jo litt midt i et sånn bygdemiljø. Vi hadde jo fire sånn tette grender liksom, rundt byen. Og det er en sånn der entusiasme, en sånn gründerånd. Folk føler seg litt sånn, ikke underdogs, men vet at du er minst, da må du gi mest også. Ja, det var godt sagt. Når du er minst, må du gi mest. Det var godt sagt. Og det synes jeg fungerer her, så den måten jeg ble tatt imot når jeg flyttet hit, den glemmer jeg aldri. Og jeg stiller opp for at det skal være liv og fart i Mysen også, men det gjelder jo både for den jobben jeg har, og det er fint forenlig med også å utvikle marker og Skiptvet og Rakkestad. Nå har vi jo fått togforbindelse liksom hver time mellom Rakkestad og Mysen og videre eksempelvis. Og det er jo et resultat av det gode samarbeidet vi har i regionrådet og bygger dette tettere sammen. Hva er det forhold her ute? Progrock da? Cashpink? Det er jo noe av stoltheten det også. Vi har hatt de som mester tidligere i programmet her i dag. Nå skal vi få se en progrock-video fra Cashpink fra Trømborgfjellet. Takk for sommerpraten. Fortsett med alt det fine du holder på med for Mysen og omegn. Vær så god! Her kommer Cashpink.
Our faith is sealed.
through your narrow ways. We've lost our direction. Lead us through your resurrection. Shine again, we will follow, we'll obey. Courageous behind you, marching in your footprints once again. Hjertelig takk, hjertelig takk. Til progrock-bandet Cash Pink, og det jo progrock av ypperste merke, noe dere skal være stolte av å ha her i Indre Østfold. Og da har jeg to spennende sommergjester ved min side. Velkommen til deg, Sakse Frøshaug. Tusen takk for det. Ja, du ordfører i Indre Østfold kommune. Ja, jeg så heldig å ha fått den æren. Ja, og så har vi jo kultursjefen i Rakkestad, Hans-Petter Ringstad. Velkommen til deg, Hans-Petter. Takk for det. Og det jo en grunn til at du invitert deg. Du har jo vokst opp på Mysen og, og Trømborgfjella og i det hele tatt. Sånn en historie regner vi med det blir. Jeg har litt så å fortelle deg også at noen har tystet på deg at du har vært dirigent for Eidsberg Brass Band, som skal gjeste oss i det fjerde programmet, og at du en eminent trombonistspiller, så ta det til deg. De har faktisk sagt at det du dyktig på. Sakse, kan jeg få lov å si det, at ordføreren på fornavn? Ja, jeg tror de fleste på fornavn, men jeg er ganske nett på. Så bra. Hvordan det å være ordfører i Indre Østfold? Nei, det har vært stas, det. Det har jo vært arbeidskrevende i de årene vi har vært igjennom, for at vi driver og bygger en ny kommune. Ja. Det var jo fem gamle kommuner som slo seg sammen, og da skal jo, var jo fem ganske likeverdige kommuner. Mm. Og når du skal slå sammen fem følelsesvis like kommuner, så er det jo sånn at du må bygge noe helt nytt. Ja. Og det har vi drivet med da en del år nå, og det driver vi med fortsatt, for vi ønsker at denne kommunen skal fungere best mulig. Ja. Så det er en god kommune for dem som bor der. Kan du ikke repetere for seerne våre hvilke fem kommuner det var da som dere skulle jobbe sammen? Ja, i denne delen av Østfold så var jo Trøgstad, som både Hans-Petter og jeg kom fra, og det var Eidsberg, Hobøl, Spydberg og Askim. Ja. Så i sum så er vi jo nå litt over 47 000 innbyggere og vel Norges 22. største kommune. Drar inn på hjemkommunen min Sarpsborg med 55 000. Ja, nei, det er gjort på et par år, så vi er forbi der. Ja. Ja. Så kan se at tyngdepunktet i Østfold nå kommer til å forskyve seg. Ja, jeg tenker når jeg kjører bilen min til Mysen, kjører gjennom Rakkestad, kommer fra Sarpsborg,
jeg kommer rett ut sagt til en litt sånn fredelig og koselig skuldrene litt nede sted. Er det litt sånn? Det er klart, det er ikke, selv om Mysen og Askim er byer, så er det jo litt mindre byer, og det er kanskje litt mer rom for også en rolig stund. Mm. Sånn som her i parken som vi sitter nå, så, ja. Så jo, vi hører jo lyder rundt oss, men jo. Det er jo ikke mer enn det bør være en by. Mm. Vi hadde besøk av to hyggelige karer i sted fra Park- og miljøetaten i Indre Østfold kommune, som har pyntet og gjort det sant. Så vi, tidligere i programmet så vi jo at vi hadde en hyggelig prat med dem. Hyggelige gutter. Men Hans Petter, hva husker du best fra regionen du vokste opp i her? Jeg har jo egentlig vokst opp i to kommuner, da, for jeg vokste opp på Mysen her. Rett opp ved Høytorv Fort. Så her bodde jeg i 9 år. Jeg gikk på Mysen skole i 1. og 2. klasse, som ligger rett borte i gata her. Ja. Eller det er ikke skolen lenger nå, men... Her er kulturhus. Kulturtorget, ja. Så jeg begynte der. Men så, når jeg var 9 år, så tok faren min over hjemgården sin i Båstad, da. Ja. Så det er noen kilometer unna Sakses hjemgård. Båstad er det Rebel City. Yes, det har jeg skjønt, fordi jeg spilte jo fotball når jeg var guttunge. Ja. I Tune idrettslag i Sarpsborg. Og vi hadde bortekamp mot Trøgstad Båstad. Ja. Det var ikke noe tøys, da var vi på langtur. Nei. Og vi dro fra Tune i Sarpsborg og dro til Trøgstad Båstad. Ja. Ja da. De slo vel sammen, jeg husker ikke hvilket årstid det var. Nei, vi kan vel huske det så vidt. Ja. Det blir vel lenge siden, men det er klart at når Vildbåstingene og Silletrøkstingene slo seg sammen, da... Det ble dynamitt. Da ble det dynamitt. Men var det litt sånn... Altså, jeg som bor i Sarpsborg, vi har jo sånn med ishockey, vi har sånn med fotball, altså Sarpsborg Fredrikstad. Men var det litt sånn i regionen her oppå? I regionen så er det nok sånn, men nå er det så lenge siden man slo sammen Båstad og Trøgstad at vi husker nok ikke den rivaliseringen der like godt. Nei. Men når det er lokalderbyer, både i fotball og håndball her i Indre Østfold, så stiller jo folk mannsterke opp, og da er det litt nerve. Og da får vi dissa de som taper da, som regel. Ja. Men hva sitter igjen mest da? Hans Petter, tanker og ideer og ting og tank fra oppveksten din? Nei, altså oppveksten min er jo preget av, eller var jo også preget av musikk, som det har egentlig vært hele livet, og som i mitt voksne liv også. Så jeg var jo aktiv i skolekorpset da, i Båstad Hornmusikkorps, som det heter, og i Båstad Skytterlag. Det var det jeg holdt på med. Men etter hvert så begynte jeg å spille i Eisberg Brassband da når jeg ble 15 år eller noe sånt, og spilte der en del år. Og så det har nok preget veldig oppveksten min, og vært en del av det fine korpsmiljøet da. Mm. Så Eisberg Brassband, de skal spille for oss i program 4 i den serien her, og da kommer også Trømborg skolekorps, og Askim pike- og guttekorps med drilltropp. Se der du. Og vi stopper ikke der heller, for vi må skryte litt så seerne vet hva de har å glede seg til. Vi får Amcar-klubben fra Askim, Street-klubben, og de er oppe på sykehjemmet og henter beboere som skal sitte i disse åpne bilene, så det blir parade som de skal se da i det tredje programmet vårt. Hva er det som sitter igjen hos deg, jeg har sagt seg, i forhold til oppveksten? Ja, nå har jeg vært veldig heldig og vokst opp på en harmonisk gård. Ja. Trygge og stabile omgivelser, og noen foreldre som aldri var uvenner. Så jeg føler jeg er veldig privilegiert som har fått lov til det. Har nok oppveksten min vært fylt en del med musikk, men ikke på langt nær så mye som Hans Petter. Men han er musikk, han. Ja, men jeg var nå tross alt med og startet juniorkor i Trøgstad. Juniorkor? Ja, det var jo første sånn, ungdomskor i Trøgstad i sin tid, så jeg var jo med der 5 år, og så spilte jeg piano i 5 år. Men jeg prøvde også å være med i korpset, men der mislyktes jeg. Det var andre som var viktige. Du vet, det var et veldig trangt nåle
opptøyet før i tida. Oh, ja, og kom inn i korpset. Alle skulle være med på det. Og alle som gikk i klassen. Alle med. Ja, ja, i dag er alle med, men jeg, den gangen så var det sånn at du måtte først gå på et år på blokkfløyter. Nei, aller først var det notekurs over noen uker. Og så var det et år på blokkfløyter, og så var det opptak til aspirantene. Og så var det et år på aspirantene, og så var det inn i korpset. Det så dette var nåløret var så lite, men du vet når opptak til aspirantene kom fra blokkfløytene, så var det uheldigvis på bursdagen min. Ja. Og da var det jo klart hva som var viktigst. Ja. Så jeg tok ett år til på blokkfløytene. Men hvilket instrument spilte du i korpset da? Nei, kom jo aldri så langt. Det kom bare til blokkfløyter. Kom bare til blokkfløyter. Ja, ja, ja. Nå må dere seere følge nøye med. For jeg har hatt en store glede av å besøke kontoret til kultursjefen i Rakkestad, Hans Petter Ringstad, som sitter her. Han har faktisk Carola Hegqvist på kontoret sitt. Og det er da ikke i levende livet noe jeg trodde da han inviterte meg til å møte Carola på kontoret, men en svær plakat, Hans Petter. Hva er historien rundt det? Jo, historien rundt det er, det var vel når jeg jobbet i Trøgstad kommune, og da fylte jeg jo 50 år mens jeg jobbet der. Og da min gode venn og kollega Kjersti Karlsrud, som jeg jobbet tett sammen med, hun var rektor i kulturskolen, og hun lurte fælt på, hva er det du ønsker deg til 50-årsdagen? Og da sa jeg, nei, jeg ønsker meg Carola, det vet du. Og når dagen kom, så dette var på en vanlig arbeidsdag, så Jeg husker jeg satt på meg dress på morgenen, bare sånn, og så kom jeg på kontoret, og det var fullt av ballonger, og jeg måtte grave meg frem. Men så, ja, så det var jo vanlig arbeidsdag, så, men når lunsjen kom, så hadde da Kjersti og mine kolleger, de hadde ordnet til et etagilde nede i kantina, og satt opp bord og greier, og ballonger og så videre, så det var veldig hyggelig. Og da kom Kjersti da inn med Carola, som hun sa at jeg vet at du ønsker deg Carola, men det her var det beste jeg fikk tak i. Så kom hun med den store pappfiguren, og den har vært med meg siden. Ja, det er fast på kontoret. Ja, den har stått på kontoret i Trøgstad, den har stått på kontoret her i Mysen, og jeg jobbet i Indre Østfold kommune, og den ble med til Rakkestad på flyttelasset. Så har dere mange spennende kulturaktiviteter, synes jeg, i Rakkestad. Kan du ikke dele noe med seerne på det? Ja da, vi har jo en seniorkafé som du har deltatt på. Ja, det var veldig hyggelig. Ja, jeg bruker forskjellige artister og foredragsholdere, blant annet. Og så har vi jo en kino som jeg synes jo det er ganske, vi har ganske bra til å være såpass liten kommune som 8500. Og med fine fasiliteter og så videre. Og så er det et rikt foreningsliv i Rakkestad, så det er mye som skjer, og vi prøver jo selvfølgelig å gi publikum tilbud da, i varierende grad. Selvfølgelig det er litt krevende til tider med en anstrengt kommuneøkonomi, men vi prøver å gjøre mest mulig ut av hver krone da. Men Rakkestad slapp litt unna dem i forhold til sammenslåing, både innover her, og sarpingene løp vel litt etter Rakkestad ville ha dem med også? Det vet jeg ikke. Ja, det sier det at Sarpsborg gjerne ville ha med Rakkestad. Ja, det kan godt hende det. Men Rakkestad står alene da, så, og akkurat som Marker og Skiptvet da, så det er jo... Ja. De er jo med i regionrådet da. De samarbeider veldig godt i Indre Østfold på tvers av kommunegrensene. Altså, vi er jo fire kommuner som har de samme utfordringene og de samme mulighetene i stor grad. Og det utnytter vi til fulle, så vi opptrer sammen utad i mange sammenhenger og har et regionråd som fungerer veldig bra. Du hilste jo på Erik Unås i stad, som er den administrative ressursen vår der. Sånn. Og så er det jo vi ordfører som da samarbeider tett gjennom året. Da. Hva er de største utfordringene du ser for Indre Østfold kommune fremover? Da? Ja, så det er ikke noe tvil om at det er noen underliggende utfordringer. Altså det skal man skal ikke dyrke de utfordringene og problemene, så det trenger vi ikke å dykke så langt ned i, men vi har noen utfordringer knyttet til utenforskap selvfølgelig.
Det er barnefattigdom, det er mange uføre som er mange som har falt utenfor arbeidslivet, folk som mange som detter av utdanningsløpet ganske tidlig, og her i det, i Mysen faktisk, det området vi er nå, så har vi det aller største problemet. Ja. Så regjeringen har jo da stilt opp med 25 millioner kroner over de neste 5 årene, nettopp for at vi skal jobbe godt med det, for å prøve å se om vi finner noen verktøy som kan bøte på det. Men dette er jo klart nedarvet i veldig stor grad, og så det er jo utfordringen vi deler med både Sarpsborg og Fredrikstad blant annet, sånn at det er ikke noe sånn quick fix, men det at vi kan jobbe litt målrettet nå, ha litt, kroner også som vi kan putte inn på noen tiltak, det tror jeg blir bra. Så neste, det er vel nå en god uke til, så kommer kommunalministeren hit til Mysen, og vi skal undertegne da en avtale på hvordan vi skal jobbe fremover. Så flott da. Jeg vet at hvis vi snur flisa helt rundt, så har vi jo det godt i Kongeriket da. At vi kan stå opp, Kongeriket Norge, at vi kan stå opp om morgenen og være trygge, legge oss om kvelden og være trygge. Det har jo noe med det å gjøre, og egentlig så har vi det jo godt. Altså, det er vel knapt noe sted i solsystemet sannsynligvis som det er så bra som vi har det akkurat her. Så det er snakk om nåla. Vi er nåla i høystakken omtrent. At vi har havnet her, det er jo helt usannsynlig. Ja, ja. Så det tror jeg vi må bare minne hverandre på om. Det er viktig at vi gjør det hver dag, egentlig. Ja, fordi at vi har det usannsynlig bra. Ole Paus, da er vi på kultur igjen, Hans Petter. Ja. Han hadde en fin setning på, og det er sånn forskjellig vinkling på ting da. I Norge har vi alt sånn, men det er det eneste vi har også. Og det er jo liksom noe tygge på det også da, at liksom det å liksom minne hverandre på, vi har alt, men det eneste vi har, så har vi kanskje mistet noe underveis. Opplever dere det at vi har mistet noe underveis for at dere var barn og ung og opp til voksne i dag? Jeg føler i hvert fall altså den friheten vi hadde når vi vokste opp på 60- og 70-tallet, det var, altså, vi kunne jo nesten få lov til det vi ville. Det var ikke noen bekymret foreldre som løp etter oss. Og om det var å bygge hytte i skauen, eller om det var å reise og leite på fyllinger et eller annet. Vi trengte jo knapt nok å spørre. Det var bare å kjøre av gårde. Ja. Og du fant alltid på noe å gjøre. Ja. Det var sånn vel av muligheter. Og den der skapertrangen, tror jeg, som dette trigget, den var, og den kreativiteten det utløste, den tror jeg faktisk har følt oss gjennom hele livet. Og jeg er litt bekymret for folk som vokser opp i dag innenfor mye trangere rammer. Og kanskje vanskeligere å få seg sommerjobber og sånne ting, også for at hele samfunnet er blitt profesjonalisert på en helt annen måte. Helt annerledes. Jeg husker, jeg er jo nå 68 år, og jeg tenker når jeg gikk ut til ungdomsskolen, kunne velge å vrake, i hvilken linje en ville gå på den gangen som det het gymnas og yrkesskole og kulturtilbudet sto der, og idrettstilbudet sto der, ikke sant? Etter hvert kom ungdomsklubbene, og hva tenker du på forandringen som kan ha skjedd, Hans Petter? Nei, det er jo, jeg er veldig enig i det Saksen sier her, egentlig, og så er det jo, er ikke noe tvil om det at samfunnet har jo forandret seg veldig, i hvert fall nå de 20 siste årene med den digitaliseringen som har kommet da. Det er jo krevende for både egentlig barn og voksen å holde seg unna skjerm. Er det? Og vi hadde jo ikke noe sånt å forholde oss til når vi leiket. Vi slapp unna det. Ja, egentlig. Det var jo skjermet for. Var det? Ja, rett og slett. Så kanskje ta litt skjermfri innimellom og gjøre noen av de gamle tingene, kanskje. Jeg tror i hvert fall det er et framskritt når vi nå dette mobil forbudet kommer på skolene. Det tror jeg faktisk kan bidra veldig positivt på flere måter, at man kan se at man kan klare seg uten at den er hele tiden inne og skal se hva som skjer der. Sånn. Ja. For jeg tror, sånn som det er i dag, så blir den litt naken når den ikke henger med og er en del av det sosiale nettet hele tiden. Sånn at den kan frikoble seg, liksom kjenne på det at det går faktisk an å leve uten å være påkoblet hele tiden. Vi har snakket litt om de teamet her til TV Østfold, og liksom,
når vi har 3 minutters pause, så er vi inne på mobilen og ser om det er noen nyheter. Så det er jo en tankevekker. Og det er jo klart det er noen som mener at ikke vi i vår generasjon er all verdens beste forbilder også for den oppvokste generasjonen. Det å kunne gjøre litt ting ute i naturen, det å legge vekk litt nettbrett og mobil og gjøre litt i gåsøgne gamledagse ting på en måte som dere var inne på. Og så gjøre ting litt saktere. Ja. Man må tillate seg det iblant også. Altså nå har jo tempo har jo økt forferdelig, og du kan jo se tempo til skoleungdom i dag for eksempel. Skal gå unna. Ja, det meste går unna, så om det er på skjermen eller ikke, det skal skje noe hele tiden, veldig fort. Så har vi noen utfordringer da med ungdommer, så tenker jeg 95% av ungdommen, vet du, er fantastiske ungdommer. De står opp om morgenen, går på skolen, driver med fritidsaktiviteter, tar seg, jobber i fritiden seg og sånn. Og så tenker jeg, så må vi hjelpe den der 5% som er igjen. Vi må hjelpe. Ja. Ikke skyte på dem og være sinte på dem, men hjelpe på. Og du var jo inne på det. Tilrettelegge arbeid er kanskje det viktigste. Få dem i gang i noe de har å gå til når de står opp om morgenen. Ja. Nei, men jeg tror en del av det er det faktisk det veldig komplekse samfunnet som er blitt en del av. Det har skapt mye avmakt, tror jeg, altså blant enkelte grupper. For det er jo et paradoks at selv om vi lever i verdens rikeste land og har aldri hatt så mye høy velstand og så mye penger mellom hendene, så øker problematikken blant ungdom og de psykiske utfordringene blant ungdom. Det må vi faktisk ha et veldig tett fokus på. Ja. Og forskjellen øker, dessverre. Dessverre så øker forskjellen nå. Det er jo en del av bildet. Og du vet, ordet psykisk uhelse, det hadde jeg aldri hørt om da jeg vokste om. Ja, uhelse fantes ikke på den tiden. Var ikke det? Alle hadde god psykisk helse. Ja. Tusen takk for sommerpraten. Jo. Og vi har vært inne om å filme et super italiensk kokk på restauranten La Mos her i Mysen. Så bra. Så nå skal vi sette over og hilse på han igjen. Fortsatt god sommer til dere. Lykke til med alt det viktige jobbinga dere gjør. Vær så god. Her kommer gutta på La Mos igjen. Amal, da er snart tartaren klar her, men jeg er litt nysgjerrig på det kjøttet. Det der er kalfkolott som jeg har kuttet og hakket. Lagt opp i en liten bolle, og så har jeg lagt opp i olje, så ikke den får den bruningen på kjøttet. Så det er derfor du har opp i olje, for ikke det skal bli den brunfargen på det? Og så nå skal jeg bare vise hvordan jeg pleier å lage kalfkolott. Ja, nå følger seerne med, vet du, så de kan lære noe nytt av deg, Amal. Sånn. Jeg skal bare lage for en, så jeg trenger ikke så mye. Oppi der hadde du mango, der hadde du løk, og der hadde du agurk. Helt riktig. Så tar jeg kjøttet oppi, og så tar jeg litt av oljen for å få litt smak. Altså, dette er yuzu. Dette er en japansk yuzu. Den er litt sånn sitronsmakete. I stedet for å bare bruke sitron, så kan du få litt sånn andre ting. En japansk yuzu, altså? Ja. Sånn, og så da blander jeg alt sammen bare. Oi. Ja, håper dere plukker opp noen tips, dere seerne, nå. Så det er bittelitt salt. Ja. Så litt pepper. Salt og pepper hører med noen ganger. Ja. Absolutt. Det er favorittkrydderet. Ja. Sånn. Så vil jeg bare smake for å se hvordan det ser. Ja. Du smaker det fram sånn, ja. Der kan dere se. Sjefene og lærlingene, de smaker seg fram. Amma, da skal du legge det på tallerken. Ja. Der, det er på servering. Det er litt spennende med den du har i midten der, ja. Det er på litt høyde, det er litt mer populært nå. Dette er en veldig kjent rett i vinkjelleren.
Ja, for jeg skal snakke mer med Alfonso om vinkjelleren. Yeah. For der skjer det ting, Alfonso, som vi skal prate om utover i programserien vår. Ja. Så flott. Oi, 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 oi. Sånn. Og så er jeg nysgjerrig på det. Hva er det for noe? Dette er da kappersmos. Det er rømme, og så har jeg brukt litt fløte, og så litt salt og pepper. Altså det er viktig å ikke bruke for mye salt og pepper for å få litt den kappersmos-smaken. Mm-hmm. Hva har du her, Ahmad? Da er det her kappersmos, det er litt rømme, litt fløte, litt salt, litt pepper, og så er det selvfølgelig kappers. For å, jeg pleier ikke å ta så mye salt og pepper på det, for å få mye den kappersmaken. Det er veldig viktig. Da skal Alfonso få lov til å fikse det. Da skal sjefen Alfonso ta på tilbehøret her. Oi, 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 oi. Her ser vi også at mat er kunst. Mat er kunst. Ja. Oi, oi, oi. Så kommer pynten her fra Ahmad. Dere ser at det er mye teknikk ute og går om når du skal lage type mat som de gjør her på La Mos. Det er eksklusivt og fint, som dere skjønner. Ja, se her du. Så hører vi at Alfonso rører i kjelen bak her, så nå er det noe snaddersaus på gang her, og Ahmad, ja, er det det? Ja, det er umami-saus. Det er fra romansk tid. Og da har vi blandet litt grann garum. Ja. Også for å få litt sånn umami-smaken da, ja, i sausen. Ja. Og så skal jeg ta litt parmesan på toppen. Det er snadder, vet du. Og det er ikke vanlig bøvfil fra sløytsalen på skolen, det her. Nei. Den er mer eksklusiv enn som så. Ja. Ja. Da er det bare å vente på Alfonso, da. Ja, han rører og rører og rører, men han rører seg ikke bort, da. Det gjør han ikke. Se. Oi, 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 oi. Sånn. Nydelig. Altså, La Mos sin variant av tartar. Det er bare å kose seg. Vi kommer tilbake til dere selvfølgelig i program 3 også. Og nye gjester venter. Vær så god. Takk til gutta på La Mos her i Mysen. Og de skal følge oss selvfølgelig i program 3 og program 4. Siste sommergjesten ut i dag kommer fra Mysen-regionen. Og velkommen til deg, Monica. Tusen takk. Monica Honningsvåg Strand. Og ja, når jeg hørte det første etternavnet ditt, da tenkte jeg Honningsvåg i Nord-Norge. Men når jeg hører dialekta di, så er jo ikke det i Nord-Norge. Det må du fortelle meg og seerne om. Ja, jeg bruker å kalle meg selv klimaflyktning. Klimaflyktning, ja. Ja, jeg var vel lei av orkan og storm, og ikke ha strøm. Så da tok jeg og sjekket statistikken hvor det var minst nedbør de siste 5 årene. Og det var jo Indre Østfold da. Så da havner vi her. Ditt ville du. Ja. Ja. Og her har jeg blitt. Ja, vekk fra stormer og øs pøs regnvær. Ja. Og til vakre Mysen, for her er det vakkert. Her er det vakkert. Og her er du da daglig leder for Mysen-regionen. Ja. Og da er nok mange av dere seere der hjemme nysgjerrig på hva Mysen-regionen er. Og det har du blant annet hjulpet oss nå. Ja. Og legge mye til rette her i paviljongen i sentrum. Men ja, hva jobber dere med sånn gjennom året? Vi har et veldig bredt spekter av arbeid som vi gjør. Hovedmålet vårt er å gjøre Mysen til et godt sted å bo, besøke og drive næring. Ja. Så det handler jo både om å legge til rette for næringslivet, og snakke med kommunene, og samarbeide mye med kommunene. Lage til arrangement og aktiviteter gjennom hele året, slik at innbyggere og besøkerne skal ha det trivelig og skikkelig godt her.
Og så jobber vi også med for eksempel å få opp ny julebelysning. Vi har utarbeidet Mysenlova. Egentlig alt for å få byen til å være skikkelig koselig. Ja, du, Erik Unås er tidligere ordføreren tidligere i programmet i dag. Ja. Fra Eidsberg kommune, og han dro jo i vei da med alle Mysenlovene. Og fantastisk, laget av barnehagebarn blant annet. Ja, ja. Det er en kjempefin lov, og alle unger bruker å sette pris på det. Det er veldig kjekt å ha en lov som sier at du skal hoppe mer i sofaen, og alle skal ha is i fryseren. Den er mine ungers. Ha mye is i fryseren. Ja. Ungene minner deg på det? Ungene minner meg på det hele tiden. Så er jeg alltid is i fryseren. Og så står jo noe i stenene her i parken her også. Ja. Der står jo en av lovene der. Hva er det som står her bak oss? Ja, hva var det som står? Det er lov å gi hverandre en kos. Er ikke det fint? Jo, det er veldig fint. Ja, det er så fint, men hvis vi kommer inn på disse arrangementene, altså det skal være et fint sted å bo, det skal være et fint sted å besøke, og det skal være et fint sted å drive næring. Ja. Men litt av arrangementene dere har da i løpet av året igjennom? Ja, det neste som kommer nå, det er jo sommerdager og smuglytt. Ja. Vi har veldig mange smug rundt omkring her i Mysen, og det hadde vi lyst til å utnytte på en koselig måte. Ja. Så vi har rett og slett en masse med gratis konserter, sånn små konserter rundt omkring i smuga. Og det er gratis? Ja, det er så gratis flott. Selvfølgelig. Ja. For alle aktiviteter vi lager til, det ønsker vi skal være gratis for alle. For det skal være inkluderende. Ja. Så har vi samtidig sommermarked, så vi har lokalt og internasjonalt matmarked. Oi. Som rett og slett lokale folk som kommer fra andre steder og har annen kultur, de kommer og selger sin mat på det markedet. Så flott. Er det rundt forbi, eller er det her i parken? Det er i sentrum, rett og slett. Så flott. Vi benytter sentrum, og vi benytter David Blitz gate, og vi benytter Anton H. Mysens gate. Ja. Så vi skal ha frimarked, og så vært det masse aktiviteter for barn selvfølgelig, med riding og dyr. Og, ja. Og så har vi jo oppdaget det at det er et rikt musikkliv her. Ja. Det er virkelig, og vi får jo i neste program så får vi besøk av mange av dem. Ja. Så det er flere skolekorps og Eidsberg Brass Band, og, så det er rikt musikkliv. Ja, absolutt, og Eidsberg Brass Band, det er jo skikkelig flinke. Det er bare å glede seg til. Og det er jo på Norges nivå. Ja. Det er dyktig folk. Det er det. Ja. Mm. Jeg skulle prøve å få dem til å marsjere, men det ville de ikke. Nei, det er nok. De ville sitte på stoler og spille. Men så sa de også, vi har med egne stoler, Karl-Robert. Ja. Ja. Så de skal ha konsert i den flotte parken der i program 3. Men andre ting som dere jobber med, kulturen og aktiviteter, og men holder dere litt i de store linjene også med kommunen Indre Østfold? Det gjør vi. Vi jobber blant annet med parkeringsstrategien. Vi har vært borte i arealplan. Og rett og slett legge til rette for at næringslivet og for at byen skal ha det beste rammevilkåret for å utvikle seg i positiv retning. Det morsommeste og det mest spennende vi har vært med på nå i det siste, det er jo utbyggingen av kollektivterminalen og fornyingen av den. Ja. Der jobber jo vi veldig tett med kommunen for å få brosteinsmønster, sånn som det var i Mysen for 100 år siden. Så langt tilbake, ja. Så det har vi fått til. Så nå har vi brosteinsmønster i Storgata. Så tøft, så tøft. Men jeg ser at du stråler, så det må være en fin jobb å ha da, å jobbe og være daglig leder i Mysen-regionen. Det er jo verdens beste jobb. Ja, det vil jeg tro. Ja. Det er jo høyt og lavt til hver tid, og så er det veldig kjekt å kunne være med og bidra og hjelpe så mange til å få til den beste byen. Ja. For vi er jo Østlandets mest attraktive småby. Ja. Og vi jobber hele tiden for å være en god by, en fin by, og en by med hjerterom. Ja, og så er det så blid og hyggelige mennesker. Jeg har gått litt runde her, og litt inn i butikker, treffet folk på gata, og snakket litt med dem. Da, hvorfor er det så fint å bo på Mysen? Og det kommer med én gang, liksom. Ja. Det er liksom ikke, det kommer ikke noe negativt, det kommer bare det positive. Det er veldig koselig å bo her. Lykke til da, med den jobben du skal gjøre videre i Mysen-regionen. Tusen takk, og så har jeg en liten gave til deg. Oi. Vær så god.
Det er en flaske, og så mysen lova selvfølgelig. Her står det mysen på flaska, og jeg som er så glad i vann. Og så har jeg fått myseloven, det kan jeg henge på kontoret mitt og minne meg selv om. Veldig bra. Riktig god sommer, takk for sommerpraten. Og til dere der hjemme så skal dere få være med en tur til Island. For jeg turnerer mye på Island, og på en av turnéene mine så laget vi en musikkvideo til en av mine egne komposisjoner, så nå skal vi ut i den islandske naturen med minner fra Island. Og vi lover dere på tro og ære å komme tilbake med god sommer Østfold med Kai Robert og gjester her fra Mysen. Ta godt vare på dere selv, som jeg alltid sier. Besøk noen som sitter ensomme i sommer. Det vil dere aldri angre på. Ha det bra!